Stor leder på 6-1 over Steinkjer fotballklubb for Blink 2 her i kveld. Prestasjonene, Snorre, hva skal vi oppsummere dem? Nei, det er en god kamp. Lykkes med det vi egentlig har snakket om før inn, mye i hvert fall. Og så er det jo rusk defensivt ennå, som vi ikke er helt fornøyd med, men jeg tror ikke Steinkjer skaper ikke mange sjanser på oss i dag, da vi skal være fornøyd. Skåringer både sent og tidlig, nær sagt, og mye sjanser. Ja, det er det. Og så er det et lag som jobber knallhardt for hverandre, og det er jo artig å se. Og de stiller krav til hverandre, og det er jo de selv som er ute på å løse det. Vi er med og prøver å gi best mulig inngang til matchen, og så synes jeg vi lykkes bra i høye press i dag. Vind får masse brudd på Steinkjer. Litt artig utfordring å få møte noen annen enn 4-3-3 eller 4-4-2, så det synes vi håndterer bra. Det har vært en fin vårsesong hittil. Ja, det har vært det. Veldig dårlig andre omgang mot Rørvik, men ellers har det vært veldig mye positivt. Og det er spillere som utvikler seg og blir bedre og bedre i rollene sine, så det er jo godt å se. Takk.